Det er viktig at elevene møter mange forskjellige tekster i løpet av skoleløpet. På den måten så vil de utvikle et bredt repertoar av lesemåter og lesestrategier. Et godt skolebibliotek bør inneholde en rik og variert samling med tekster som er tilpasset skolen. Skolebibliotekaren har oversikt over samlingen og er derfor en viktig samarbeidspartner for læreren i arbeidet med å legge til rette for at elevene møter mange forskjellige tekster. Tidlig innsats og veilederlesing er noe som vi satser mye på, som jeg som skolebibliotekar er med og tar del i. Så jeg skaffer tekster til veilederlesing, småbøker, og de har vi ikke som utlån på biblioteket, de har vi et eget system for, som vi personale har som et eget sånn, veilederlesingsbibliotek. Så småbøker, men så kjenner vi på at vi trenger mye faktatekster. For vi har veilederlesing i system helt ut 7. klasse. Så for å gjøre de kompetente til å lese alle mulige slags tekster, så har vi det inn i veilederlesing. Og det kan også være digitale tekster, men der vi jobber mye med strategier for lesing. Så vi henter tekster fra Aftenposten Junior, eller fra Nysgjerrigper, som du kan abonnere på. Eller andre sånne gode fagtekster vi er på jakt etter. Sånn at de leser samfunnsfagtekster, naturfagtekster. Sånn at, og det er jo en hjelp som jeg gjør til leselærerne. Sånn at de har et godt bibliotek å hente tekster fra. Så det setter de veldig stor pris på, at det er noen som tar det ansvaret. Og som skolebibliotekar så tenker jeg at jeg er kompetent til å kunne gjøre det, fordi at det er med på skolen som er ekspert i litteratur. Jeg bruker henne hvis jeg trenger tips til høytlesing. Og hun lager bokkasse som hun plukker ut bøker til elevene, som hun vet er gode bøker som de bare kan sitte og bla i. Og etter hvert, selvfølgelig for de større elevene, så blir det jo, som hun vet, de sitter og leser, og de kan finne lesestoff i. Og så har vi jo leseprosjekt 2 ganger i året. Og da er jo hun med på å hjelpe til å finne lesestoff. Og også når vi har tema, sånn hvis den ja, lurer litt på hva vi egentlig har her, for dette det er det jo hun som har oversikt på. Så slipper nå å gå og leide hyllene selv, så er det veldig greit å ha noen til å spørre. Så er det jo en viktig person for å holde oppe engasjementet rundt selve skolebiblioteket på huset her, tenker jeg. Som kommer med litt input og ja. I overordnet del av læreplanen så står det: utvikling av de grunnleggende ferdighetene har betydning gjennom hele opplæringsløpet. Det går for eksempel en sammenhengende linje fra den første lese- og skriveopplæringen til det å kunne lese avanserte faglige tekster. Samlingen på skolebiblioteket skal altså støtte elevenes leseutvikling. Jeg har et spesielt fokus, kan du si, på 1. til 4. trinn. For vi har jobbet med å ha tidlig innsats egentlig i mange år her på skolen. Sånn at jeg passer på å ha lettlest bøker til spesielt de. Sånn at alle kan finne noe å lese. Så vi har kjøpt inn blant annet bokbussene og Kaleido-bøkene, som er gode forfattere som har skrevet disse lettleste bøkene, da, som er veldig, ja, som elevene liker å lese. Så, og så har vi en leseplan da, som, hvor biblioteket på en måte er med på å støtte litt opp om elevenes leseopplæring. Foreldre er også viktige ressurser i å støtte elevenes leseutvikling. Og derfor så er det også viktig å smitte og engasjere foreldrene, slik at de også leser for barna og oppmuntrer barna til å lese. Barn som leser på fritiden blir jo bedre lesere. Hør hvordan de gjør dette på Spangereid. De hører om lesing, blir presentert for litteratur, og vi snakker om lesing med foreldre. Og det gjør at kulturen, altså lesekulturen hjemme, blir endret. Og det opplever vi som veldig positivt. Det forsterker den satsingen som vi gjør på skolen.